Har du gode ski I dag? Ja, jeg hadde gode ski, og jeg hadde så overtrening. Hold igjen. Gikk ikke så bra. Men jeg måtte trygge meg bak, så jeg måtte liksom vise meg litt fram da. For kjæresten min på, på en måte. What a crazy man, beautiful, beautiful world out there. It is an end. Such a crazy man, beautiful, beautiful world out there. For nå det I fulereir på gang. Det der tar en halvtime. Først ut. Det fordelen deres. Tenk så heldig dere som kan ha kort hår. Sånn som Patrick. Ja. Mm. Du har kort hår. Du hadde vært rå med langt hår da. En liten rocker liksom. Liten rocker. Med den blingen I øret. Det han har hull I øret, du ser det. Den mangler. Tenk på at du ikke med langt hår og bling I øret. Sånn. Og skinnjakke. Med hvit skinnjakke på deg. Sola kommer opp nå. Ja. Oi. Her. Intervallgjengen. I dag det lørdag. Og vi skal ha intervall. Løpeintervall faktisk. Ikke på ski. For det liksom ikke noe vits å bare gå for å ikke gått på ski det hele tatt, jeg bare går masse på ski hver dag hele tiden. Så litt, her bygges det så mye hytter, jeg skjønner ikke. Det overalt. Oi, de var svære da. Garasje på hytta liksom. Dobbelgarasje. Det kjekt å ha dobbelgarasje på hytta. Nei, så da det løpetur. Nei, å, her flere som skal ha intervall. Antageligvis. Det jontervall? Sånn ut. Jon Rolf som har laget intervallløpet til oss. Det var veldig snilt. Så her skal vi oppover da. Lenger ned kommer vi ikke. Hva sa du? Lenger ned kommer vi ikke. Den her. Start på tuppen. Mål på toppen. Helt nervøs, ja. Du klar? Jeg klar, ass. Ja? Ok. Let's do this. Finito. I lett, lett vralting ned nå. Faktisk ganske bra. Du godkjent? Ja, veldig. Coach? Ja. Jeg føler at det var et godt valg I dag. Kjør løpeintervall. Jeg føler jeg har vunnet dagen allerede. Oi, oi, oi. Takk til Jon Rolf. For bra løpe. Og mamma for upåklagelig støtteapparat. Hun med. Mamma backer. Oi. Ja, dette løpet sikkert her kjente jeg var ikke noe skryt av. Men det var ganske bra oppover da. Ja. Synes det. Fant flyten der. Så nå det litt hittesafari på oss da. Titt litt på de gigantiske hyttene her.
Mye å støvsuge. Mye å støvsuge. Det tenker jeg. Da skal du ha en Dyson. Mye å varme opp. Mye å støvsuge. Ja, da må du ha en Dyson støvsuger, som mitt største ønske. I 2022. Hallo, Dyson. Ja. Å, det hadde vært faktisk life goal. Å være sponset av Dyson støvsuger. De har jo sånne hårgreier og sånn, men det trenger jeg ikke. Trenger en støvsuger. Mener du at du kommer til å støvsuge, faktisk begynne å støvsuge? Ja. Det det verste jeg vet. Etter å vaske. Men hvis jeg lover deg at hvis jeg kjøper meg nå en Dyson på... Det ingen som selges på Finn, fordi folk selger ikke Dyson støvsugere, for de så fornøyd med den. Hva det som er? Jeg synes at Tides.no ikke har noe supertilbud på. Nå crazy days på. Intern humor! Og Trygve rett i bloggen igjen. Som vanlig. Nei. Hvordan kan vi inn på støvsugere nå? Nei, uansett. Kutt! Økt er ferdig, vi er fornøyde. Ja. Nå blir det sånn... finger i kamera, gjør du ikke det? Grandpa. Grandpa finger i kamera. Kutt! Bra økt! Fokus på fokus. Takk for nå. Ok, her har vi da en taco-lørdag med oppskrift fra Bama. Det nå. Og det da... Gresskartaco med gresskartaco med appelsin marinert rødkål. Ikke sant? Jeg har faktisk vært med å lage den retten sammen med Bama, men det ble ikke gresskar fordi det var umulig å oppdrive her på Beitostølen. Så en god erstatter på gresskar er jo søtpotet. Så her er det da bakt søtpotet med masse gode krydder og hvitløk. Her er det appelsin marinert rødkål. Og litt sånn vanlig taco-tilbehør. Og litt sopp, for det også veldig godt i taco. Så blir det spennende å se hva dommen er. Hva synes vi? 10 av 10. Ja, rødkålen. Jeg vil si at den var et spennstig tilskudd. Et friskt tilskudd. Ikke sant? På porsjon 2, godt tegn. Søtpotetene. Alltid godt. Det blir jo aldri feil med søtpotet. Nei. Hadde jo også vært enda... Kanskje enda bedre med gresskar. Som jo min favoritt. Men det solgte de ikke på Beitostølen. Som jo selv var litt skandaløst da. Men jeg vil si 10 av 10. Kommer du å lage igjen? Ja. Anbefales? Ja. Det her... Ekte kjærlighet. Da nærmer vi oss enden. Håper jeg si. Siste gang opp brøttbakken på nettet her. Det skulle egentlig gjort for flyet i dag, men der var det svære smelket for mye snø. Så det har blitt noen varv her. Klassisk. Veldig fornøyd med skiene her. Sitter som et skudd. Veldig fornøyd med egen diagonalgang til å være årets første økt. Og bare oppside her. Eller hva? Fornøyd med støtteapparatet som har stått i det. Det er ikke mange som ikke satser som går 3 timer rundt og rundt her på... Eller faktisk, det er sikkert ganske mange som gjør det. Det er det verste. Men her har vi en av dem. Og dagens store happening var jo da at det var noen som ville ta bildet. Og de ville ha med Trygve på bildet. Da, kjendisen. Hæ? Det var et stort øyeblikk. Oi, oi, oi. Så her, bare så dere vet det, kjendis i monitor. Godt driv! Beautiful world out there.